Anne Rasmussen, dere har fått vite at det kommer 140 flyktninger til Brennfjell om kort tid. Hvordan er kommunen forberedt på å ta imot så mange flyktninger? Vi har jo fått veldig kort varsel på at det etableres et akuttmottak i kommunen. Og vi har jo da fra kommunehelsetjenesten i side ansvar for helsehjelp og helsekartlegginger. Så vi har gått i gang og startet å forberede oss på det. Og det er jo ikke ressurser vi har i tjenesten per i dag, så vi må jo prøve å omdisponere og gå ut og få tak i eksterne ressurser til det. Ja, vet dere noe om hva tid de her flyktningene kommer? Vi vet ikke eksakt dato. Det er forespeilet faktisk uke 43 fra Hero, men vi har ikke fått nøyaktig dato. Og hva har dere fått vite om de her flyktningene som kommer? Hvor kommer de fra? Vi har fått informasjon om at det i hovedsak er flyktninger fra Syria og Eritrea. Er det familiefolk, er det enslige, er det mindreårige, eller hva slags flyktninger er det? Ja, det har vi ingen informasjon om enda. Og hva blir de største utfordringene for dere i helsetjenesten i Storfjord? De største utfordringene blir jo at vi må straks gå i gang med en helsekartlegging. Og nå har vi fått forståelse av at de fleste kommer fra Storskog i Sør-Varanger, og noen kan være kartlagt med helsesjekk og screening, men vi kan også få flere som ikke har gått igjennom det. Og da er det jo i hovedsak å få oversikt over ja, sykdommer, smittsomme sykdommer, og få i gang en sånn ja, øyeblikkelig helsehjelp. Ja, i forbindelse med at vi får et så stort antall flyktninger til Brennfjell, så vil Valmuen samle inn klær og utstyr til flyktningene. Vi regner med at de vil ha behov for ja, klær, sko, ellers ting og utstyr. Og hva slags forfatning må de klærne være i? De må jo være i brukbar stand. Og Valmuen sorterer, vasker og distribuerer det ut til flyktningene.